Merry Christmas, you filthy animal. God jul! Nei, prima jul! Med make-up, Malin. I halloisen og hjertelig velkommen til uke 19 av Prima Jul! Og i dag så kaller jeg denne episoden for Kjærlighet Spesial! Det skjønner det, folkens, at i dag den 19. desember er ikke hvilken som helst dag. Altså, jeg har vært borti en sånn der undersøkelse hvor det viser seg, dette er Match som har gjort en sånn undersøkelse, hvor det viser seg det at det er veldig mange single som gruer seg til jula. Og det er jo litt trist da. Og hvorfor gruer de single seg til jula egentlig? Jo, det skal jeg fadderen meg fortelle deg. Det er fordi når de kommer hjem til familie og venner, så sitter disse vennene og så spør de selvfølgelig: du, har du fått deg noen kjæreste? Hvordan går det med kjærlighet? Ikke sant? Fryktelig slitsomt. Skjønner godt at de gruer seg, ja. Så i dag så tenkte jeg at jeg må få inn en liten gjest. Og det er ikke hvilken som helst gjest heller. Det er en jente som er singel. Fra Holmestrand, beste byen. Så i dag så vil jeg at dere skal møte Kaja. Tada! Der har vi ja, Kaja fra Holmestrand. Kaja, si hvor gammel du er og hva du driver med. Jeg er 25. Ja. Og jobber som sykepleier. Dette her er prima vare. Men Kaja, du er jo singel. Ja. Ja. Hvordan er det da? Trives du med det, eller er det liksom... Er det boring, synes du? Det er jo både og. Ja. Men det hadde jo vært hyggelig å ha en kjæreste. Ja, det hadde jo det. Ja. Altså, Kaja er prima vare, folkens. Så jeg, egentlig så er jeg litt sånn overrasket over at du er singel, for å være helt ærlig. Men sånn som nå i jula, hva tenker du om det å liksom komme hjem og være singel? Hva skal han si? Hva skal han si? Hva skal han si? Det er akkurat det. Det er akkurat det. Ja. Og det er det vi skal øve på i dag. Ja, så fint. Det trenger jeg. Jeg tror du trenger det. Vet du hva jeg har tenkt at vi skal gjøre, Kaja? Nei. Jeg tror at vi skal øve litt. For nå skal jo du hjem til jul, ikke sant? Ja. Og da tenker jeg at det er greit å være litt forberedt på det som kommer til å møte deg. Så jeg tenker at jeg skal nå gå inn i rollen som Tante Laila. Laila, ja. Ja? Ja. Og så kommer Tante Laila, hun er ikke alltid helt ålreit. Så nå skal vi øve på hvordan du kan liksom ta den. Du kommer, har et comeback, ikke sant? Ja. Så når du er rustet til å komme hjem som single i jula, og etter denne filmen så er det jo ikke sikkert at du er single i 2016, ikke sant? Ja, så Kaja. Blir det noen mannebein på deg i Oslobyen eller om dagen? Men hva skal jeg si da? Det er litt vanskelig da. Vanskelig? Hva er det du mener? Er det ikke mye, det er jo mye mange mannebein å ta inn i Oslo min, er det ikke det, ja? Jo. Ikke sant. Nå går jeg, altså nå er jeg ikke Tante Laila, folkens, men ikke sant. Sånn som du reagerte der med å bli sånn flau og sånn, det trenger du ikke. Her tenker jeg at her må du sette Tante Laila litt på plass. Så det vi gjør nå, det er at nå har jeg instruert Kaja i et bra comeback. Så nå prøver vi samme greia, samme scenen igjen. Men denne gangen så har Kaja et comeback til Tante Laila. Da må jeg bare fyre røyken. Ferdig. I scenen. Jaså, du Kaja, du Kaja. Hvordan er det med deg? Blir det mye mannebein inn i Oslo, eller? Nei, jeg lurte jo egentlig på om det kanskje var noe mannebein på bingoen, da. Det har vel du noe peiling på, eller? Altså... Jo, nei, altså, det blir jo... Og der, ikke sant, der ser vi at Tante Laila ble mutt. Ikke sant? Veldig bra, Kaja.
Der tok du meg, ikke sant? For det er noe med å bare... Hvem er hun til å snakke, ikke sant? Så har du da en sånn liten... Der. Så det funker jo... Den der synes jeg funket veldig bra. Uff, nei, altså, vi skal jo ikke feire jul sammen i år, ikke sant? Nei. Så vi hadde vår egen liksom sånn, sånn koselig lille julaften i går, faktisk. Åh, så hyggelig da. Ja, det var skikkelig romantisk, og bare, det var så koselig da. Ja. Så, men herregud, han er jo så søt, vet du. Han skulle gi meg gave da. Mm. Så han har gitt meg sånn smykke, og han har sikkert tenkt at han synes at det er kjempefint og alt sånn, ikke sant? Så er det jo med en sånn rød safir, og du vet jo, jeg liker jo ikke rødt. Nei, det er ikke helt deg. Nei, det er jo ikke det. Nei. Men herregud, nei gud. Nei, unnskyld, herregud, Kaja, sorry. Jeg tenkte ikke på at du er jo single og ikke får kjærestegave i år. Herregud, det var ikke meningen. Oi, skål da. Ja. Men ikke sant, der! Der hadde ikke du noe comeback nå, ikke sant? At du følte at du ble litt satt ut og... Ikke sant? Og det skjønner man jo godt. Men her så tenker jeg at som single så har du faderen meg mulighet til å kjøpe deg selv, liksom. Du tenker kjærestegave, du kan bare kjøpe deg selv en jævlig ordentlig gave. Ja. Så kanskje du skal bruke det som comeback og bare si at vet du, jeg fikk akkurat det jeg ønsket meg. Og så ser vi hvordan venninna di reagerer på det. Nei, så jeg fikk jo på en måte den her der liksom, så var det jo søt da. Men det var på en måte sånn smykke med sånn rød safir, og du vet jo, jeg liker jo ikke sånn der rødt liksom. Så det var jo litt sånn... Det er ikke helt deg. Men herregud, oi, jeg tenkte ikke på at du er jo single, og du får jo ikke sånn, du får jo ikke sånn der julekjærestegave, du. Nei, jeg slipper i hvert fall å bruke masse penger på hissig, dyrt PlayStation, FIFA-spill. Det er jo deilig. Kan bare kjøpe meg en deilig veske til den. Kan sove med den. Men ikke sant, ser du der? Der tok du deg, ikke sant? Ja. Fordi at hun hadde jo lyst på den Chanel-veska hun også, ikke sant? Ja. Så der har du comebacket, ikke sant? Dette er kjærestegreiene, en kjærestegave. Det trenger ikke nødvendigvis være så positivt, ikke sant? Nei, jeg kjøper akkurat hva jeg vil ha skjedd. Ja, ikke sant? Det er jo helt prøvd. Jeg må bare si det helt sånn off-record her, holdt jeg på å si. Ikke som venninna di med grønt hår, men som venninna di med Malin. Du er jo heldig da, så kan bare kjøre på. Jeg må si det. Slipp unna en del sånne ting. Sorry, Erl. Jeg vet du hører på. Hæ? Nei, med at det er litt kjedelig å kjøpe julegaver til kjæresten sine. Av og ting. Mener du? Neida, ingenting. Hvordan er det å møte familie, for eksempel? Kan det være litt vanskelig det, eller? Ja, de begynner jo å forvente litt til søskene mine, da. Ja, de gjør det. Ja. Ja. De har jo liksom familie og alt på stell, dem også. Så det blir kanskje litt sånn mas om barn og sånn, eller? Ja, så god liten tuttelutt. Ja, du er så god, vet du. Kaja, du skal ikke ha noe barn snart, da. Hæ? Du begynner jo å bli... Du begynner jo å dra på håret, Kaja. Du gjør jo det. Ja. Ja, men altså, hallo. Du har jo, herregud, du har jo... Gammel er du? Du er jo 25 jenta med. Ja. Ja, du har jo fast jobb, har du, og leilighet, og liksom... Alt er jo tilrettelagt nå for at du skal få deg en unge, liksom. Ja, nei, jeg må jo... Vet ikke. Ja. Nei, altså, jeg må si at jeg synes at det er litt rart. Jeg bare tenker når jeg var på din alder, liksom. Så var jeg på din alder. Da hadde jo jeg den to unge her allerede, liksom. Og hadde jobb og var fullt trøkk, ja. Så jeg synes det er nesten litt rart, ja. Jeg må si det. Jeg må si det, Kaja. Ja. Ja, det er lille galaktisk. Ja, så god gutt. Ja. Ikke sant? Og der ble det litt vanskelig for Kaja, ikke sant? Dette presset med barn og unge her, det er ikke greit. Hva følte du der? Ja, det er jo et press. Ja. Du kjenner på det. Ja. Ja. Det er jo en typisk... Jeg gjør det selv, ja. Jeg gjør det selv. Det er jo et typisk spørsmål. Det er det. Ja. Det er classic. Sånn familiespørsmål. Jeg vet det. Men du, vi tar den igjen. Oi, ja, lille Galactus. Du er jo god. Kaja, du skal ikke få barn du snart, da. Det er jo... Det er på tide. Du har jo alltid rettelagt, egentlig. Har du ikke det? Jeg må jo ha en mann å lage barn med, da. Jo, ja, du har jo rett i det, da. Du har jo det, men altså... Ellers, liksom, så er jo alt på stell. Jeg mener, altså...
Altså, jeg var på din alder, liksom. Jeg hadde to barn, jeg hadde hus. Det har jo du også. Du har jo leilighet og ordentlig inntekt og alt. Ja, nei, altså... Jeg har det fint som tante for lille Galactus, ja, altså. Ja. Dere har jo produsert 7 unger, dere søskene mine, så jeg kan jo være en fin tante også. Ja, ja, jo, ja, du har jo rett til det. Egentlig, ja, vi er jo veldig, vi setter jo veldig pris på all den barnevakta du gjør, da, Kaja, vi gjør jo det. Ja, det blir noen helger. Ja, ikke sant? Ja. Det blir jo mindre, og hvis du får egen unge, da blir det jo kanskje ikke så mye pass på lille Galactus. Nei, da må jeg jo spørre deg, da. Oi, ja, det hadde jeg ikke tenkt på, faktisk. Oi, nei. Og dessuten er det jo ikke sikkert jeg kan få unger. Oi, det hadde jeg faktisk ikke tenkt på. Uff, nei, det var litt dumt av meg faktisk. Vet du hva, Kaja? Jeg skal ikke mase mer på det. Det. Vi er jo ganske mange på denne jorda her også. Vi er jo mange milliarder, er vi. Vi trenger jo ikke mer mennesker. Nei. Og for å føre slekta videre, så er jo dere godt i gang. Ja, vi er jo det, vi er jo det. Ja. Tror det ordner seg, jeg. Ja. Ser du? Kjempebra! Kjempebra! Galactus er helt enig. Ja. Men ikke sant? Der tok du den. Og der har dere altså, folkens. Jeg tenker at, Kaja, veldig bra jobba. Du tok denne utfordringen på strak arm. Og her tenker jeg at både dere som er pusherne fikk noe å tenke på. Og så tenker jeg også at dere som er single der ute, nå er dere kanskje litt sterkere rustet til å møte det som måtte møte dere nå når jula kommer. Men ok, jeg tror det var alt for i dag, nummer 19 av kalenderen, en litt spesielle love, kjærlighet, spesial. Så må jeg bare si tusen takk til Kaja. Som er single, jeg sier igjen. Ja. Hun bor i Oslo og er fra Arnestrand. Prima dame. Bare sier det. Men ok, da ønsker vi deg bare en god jul. Prima jul. Prima jul. Ha det, hei. Hei.